alle sammen, og velkommen tilbake til en ny videoblogg. I dag så skal jeg møte en kompis av meg, og vi skal ut i sentrum og ta litt bilder. Så jeg håper på at det blir noen fete bilder i hvert fall. Jeg tenkte i hvert fall gå en tur med Soya etter jeg møtte han, fordi da kan jeg ta og lufte Soya i samme slengen, og det blir spennende. God dag. Se der, der var han jo. Der var han. Han er mye høyere med, så jeg må ta kameraet ganske høyt oppi her da. Sånn er det. Står til? Bare bra. Turen gikk bra? Det var mye kortere. Supert. Mye kortere enn jeg trodde. Jeg tenkte vi går en kjapp tur med Soya, så du har ikke mye stativ du altså? Nei. Det ga du ikke? Nei, for mye bedre. Da har vi gått tur med Soya, og nå skal vi nemlig ned til byen. Det skal vi. Vi snakket nettopp om tripod, at jeg hadde nettopp kjøpt et veldig billig tripod som ser slik ut. Jeg anbefaler dere å ikke kjøpe noe som er veldig billig, fordi du får det du betaler for. Og denne her, det er rett og slett crap. Jeg nesten har lyst til å kaste den, men begynner det å koste 200 kroner, så kan jeg ikke få kaste den. Men kan jeg bruke den? Nei, det kan jeg ikke heller, så da blir det bare å ha den. Hva er din mening om dårlig tripod? Si det. Det er ikke verdt det. Ikke bruk penger på det. Bruk litt ekstra og kjøp noe som er bra. Ja, bussen tar veldig lang tid, eller? Ja, der kommer den, gutt! Akkurat når vi snakker om det. Wow. Der kommer bussen. Men skulle akkurat si at bussen brukte veldig lang tid. Det gjorde den jo. Men nå slapp vi vente i hvert fall. Vi kommer oss ned til sentrum. Vi er på Hjemmatorget. Og det er fortsatt fint vær. Det er varmt i hvert fall. Og det er litt folk ute nå, men så mye folk er det ikke. Det er faktisk, det var kanskje ikke så... Det var kanskje ikke så mye folk som jeg trodde det skulle være. Jeg går vinglet igjen. Så da blir det å ta litt bilder. Da har vi kommet til slottet. Som du ser i bakgrunnen her, så er det ganske fint bygg. Så for dere som ikke bor i Oslo, så hadde jeg sagt at jeg kom ned til Oslo bare for å oppleve slottet, fordi det er fantastisk. Og på 7. mai så er det jo egen garder som driver og oppdater og alt det der normale ting som pleier å skje rundt et slott, tror jeg. Yes, hva synes du om den statuen der da? Skitten, var det vasket? Ja, den var litt skitten, ja. Da har vi tenkt å ta litt timelapse av sentrum. Vi er på toppen av trappen ved slottet, og vi ser mot sentrum Oslo S og Oslo City. Så det blir spennende å se hvordan timelapse ser ut. Da har vi tatt noen bilder og timelapse fra slottet, og vi er i hvert fall på vei hjemover, eller jeg skal hjemover fordi klokken begynner å bli litt. Jeg regner med at han tar noen par bilder på veien hjem, fordi han skal jo samme vei. Ja, faktisk. Nei, det er datt fokus. Fokus er viktig, men ettersom dette er en autofokusfunksjon på dette kameraet, så sliter den litt å finne fokus når det er noe litt nærme, tror jeg, har funnet ut. Yes, da sitter vi på bussholdplassen, og det er jo 15 minutter til bussen kommer. Men det er jo ikke unormalt i Oslo, på grunn av bussjåføren blir jo lei å kjøre på dagen. Så derfor kjører den da senere på kvelden. Og nå tenkte jeg å se om han her har tatt noen kule bilder, og det tror jeg han faktisk har gjort, for han er veldig dyktig.
Da har jeg kommet meg til holdplassen der jeg skal av, og det på tide å dra. Yes. Det var veldig hyggelig her. Det var fantastisk hyggelig. Så da sees vi snart igjen. Det er noe at vi møter oss når jeg får lov til den der gorillapodden din. Kos deg. Ha det. Ha det bra. Oi, oi, oi. Ha det. Da dagen min over. Vi har tatt noen timelapse og ganske mange kule bilder. Så jeg håper dere har likt denne videobloggen. Husk å like denne videoen her og kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noe du lurer på. Og hvis du ikke har abonnert på kanalen, så gjør det, for da setter jeg stor pris på det. Så ses vi i neste videoblogg. Ha det bra.